Takk, president. Den samiske reindriften er en viktig næring og en viktig kulturbærer for det samiske folk. Grunnlaget for å utvikle næringen videre ligger i en bærekraftig og dyrevelferdsmessig forsvarlig bruk av beiteområdene. Regjeringen har en offensiv reindriftspolitikk og vil følge opp arbeidet for reindriftsmeldingen gjennom blant annet endringer i reindriftsloven. Reindriftsavtalen er, ved siden av reindriftsloven, det viktigste redskapet for å følge opp målene og retningslinjene i reindriftspolitikken. President, det er positivt at staten og Norske Reindriftssamers Landsforbund i februar kom til enighet om en ny reindriftsavtale. Den nye avtalen viderefører linjene i reindriftsmeldingen, noe som blant annet innebærer at tilskuddsordningene som styrker produksjon og omsetning prioriteres, og at det legges til rette for at reineierne som har reindrift som hovednæring. Regjeringen er opptatt av å føre en reindriftspolitikk som sikrer at det lønner seg både å skape nye arbeidsplasser og være i arbeid, og vil legge til rette for å utvikle reindriftsnæringen som en rasjonell, markedsorientert og bærekraftig næring. Jeløya-plattformen slår fast at regjeringen i samarbeid med reindriftsnæringen vil legge til rette for en økologisk bærekraftig reindriftsnæring, og det er derfor positivt at tiltak som bygger opp under dette er særlig prioritert. President, markedet for reinkjøtt har hatt en positiv utvikling de senere årene, noe som har bidratt til en positiv inntektsutvikling i næringen. Regjeringen peker i proposisjonen på viktigheten av samsvar mellom reintall og beiteressurs, noe som understreker at det arbeidet som er gjort over flere år med å begrense reintallet har vært nødvendig. Så president, den nye avtalen viderefører dette ved å støtte opp under de som har fulgt opp vedtakene om reduksjon, mens de som ikke har fulgt opp reduksjonskrav ikke har vært i posisjon til å få tilskudd. Det er jo positivt at avtalen legger til rette for en styrking av HMS-tjenesten i reindriften og beredskapen for å sikre dyrevelferden under vanskelige beiteforhold. Så til slutt, president, er det jo gledelig at en samlet komité står bak komiteens innstilling om den nye reindriftsavtalen. Takk.